God morgen. Jeg har fått nettopp fått frokost på senga, så nå skal jeg kose meg med frokost. Petter har fått de kokeplata på kjøkkenet nå, så nå har han lagd rundstykke med omelett til meg. God morgen. Jeg har vært skikkelig effektiv på morgenen og tatt oppvaska, eller fått satt på en oppvaska. Hva skulle jeg si? Jo, jeg har fått satt på en runde med oppvaskmaskin, og nå så tenkte jeg det at jeg skal dele opp, for jeg har noen bananer som har blitt veldig modne. Så jeg skal dele opp dem og få lagt dem i poser og lagt i fryseren, sånn at vi har dem til smoothies, for det er det vi gjør når vi ikke får spist opp bananene før de blir modne. Så bare legger vi dem i fryseren, og så er det veldig greit å bare ta opp en og en pose og bruke dem i smoothies. Jeg har delt opp bananene i sånne passe store biter, og så legger jeg da bitene oppi en sånn liten pose som det her. For å lage smoothien i dag, så skal jeg bruke resten av den ene pakka vi har av den smoothieblandingen her. Det er ikke så veldig mye igjen, men det gjør ikke noe. Jeg har andre ting. Vi kjøpte en sånn egen pose med bare mangobiter som jeg skal ha litt av oppi. Det er jo bare smoothie til meg, så det gjør liksom ikke noe om det blir sånn kjempemye. Så tar jeg en liten dash med sitrondråper. Banan. Kom på at jeg skulle ha den ene til smoothien i dag, så jeg hadde jo egentlig ikke trengt å legge den i pose, men. Whey proteinpulver med jordbærsmak. Så har jeg litt ferske blåbær som jeg putter oppi. Normalt sett så ville jeg ikke plukke oppi ett og ett, men jeg så det at det var noen som var litt dårlige her, så jeg skal passe på at ikke jeg får med meg dem. Tenker sånn cirka en neve med blåbær. Det flytende er appelsinjuice. Jeg fyller opp sånn at det dekker på en måte det jeg har av, hva heter det, av ingredienser, og så skrur jeg på lokket. Give it a shake shake. Som dere ser så får jeg på en måte, er det kanskje litt vanskelig for dere å se, men jeg får en full sånn, bare til og med når jeg ikke fyller hele. Så jeg skal drikke det til frokost, og så tar jeg vare på resten i kjøleskapet, for da har jeg bare et sånt lokk som jeg kan skru på resten, og så har jeg da til mellommåltid og sånn løpet av dagen. Jeg er da hjemme en tur, for jeg har vært og hentet det jeg skal ha på meg i konfirmasjon i morgen. Og så har du vært så snill at hun har handlet for meg. Ja, så har jeg handlet for Pia, og så har jeg kjøpt en liten gave til Pia, for jeg fant en ting som jeg fant ut at kom til å passe veldig bra på. Hvor er det du skal ha dette marble-greiene? I gangen. I gangen. Jeg fikk en marble-stjerne. Mhm. Fordi Nille har fått et sånt. Panda-kort som ikke var skrevet på en gang. Nei, fordi at jeg fant ut at det var bare for panda sin skyld. Det er kjøpt på TGR, sier. Ja, og det kostet 5 kroner, og så hadde jeg ikke en kontanter, så jeg måtte ta det på kort. Og i det jeg går ut av TGR, så ser jeg altså et utrolig søtt pandakort på blomsterbutikken rett ved siden av. Det kostet 1 kroner, men jeg hadde fortsatt ikke kontanter, så når jeg først hadde betalt med kort på 5 kroner, så hadde jeg ikke lyst til å betale med kort på 1 kroner til. Ellers hadde jeg kjøpt det til da. Nå skal jeg kjøpe det neste gang. Fordi at den stjerna, den kostet 5 kroner, nei, den kostet 20 kroner på en sånn out. Åh nei, hva heter det? Nille Outlet? Ja, Outlet. Nille Outlet som har kommet på Amfi-senteret. Så jeg bare, ok. For vi var på Amfi fordi Petter skulle ha seg knivblokk. Og det fant den. På Glassmagasinet til halv pris. Ja, vi har noen bursdager. Det er et tvillingpar som har bursdag i morgen.
I dag. I dag. Yay for tvillinger! Pia? Ingrid og Lina har bursdag. Ja, så gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Vi skal nå lage en middag sammen, eller mest tettet. For første gang, se så fin benkeplate han har fått. Fin! Og så fikk han tak i sånn knivblokk i dag, som han ville. Jeg har kuttet opp løk da, så jeg har hjelpet til. Vi kan si at vi har laget middag sammen, for jeg har kuttet opp noe. Veldig stilig sånn kokeplate. Vi skal bruke en sånn fancy, lang Le Creuset-kjele som Petter har kjøpt seg. De kjelene her er noen av de beste kjelene ever, men de koster mye. Men de er utrolig bra. Petter har også kjøpt seg en sånn Le Creuset-krukke her, som vi kan ha sånne ting i. Nei, jeg holder den på fancy og tar på krydder på nakkekotelettene vi skal ha til middag. Vi bruker ikke såpe på nakkekotelettene. Den bare sto der fra før. Fancy. Så har vi da ovnen og sånn som dere har sett før. Kjøleskapet, fryseren. Og så har han da fått på benkeplata her også, og fått satt på vasken. Eller kummen. Hva heter det? Kum? Vaskekum. Ja. Ikke noe kran enda, så det er enda ikke noe vann for kjøkkenet. Og så har vi da kjøkkenøya, som Pia er meget, meget misunnelig på. Som vi har brukt som sånn, litt sånn krimskrams-versjon akkurat nå, mens vi driver og prøver å rydde opp. Jeg fikk melding av Pia nå sånn på kveldinga om at Amanda... Karoline? Om at Amanda Karoline har bursdag i morgen. Så jeg vil bare si gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Nå sier jeg også natta, fordi at jeg skal opp veldig tidlig i morgen. Noe som er veldig logisk på en søndag. Neida, jeg og mamma og Pia skal i konfirmasjon. Så jeg skal opp... Jeg må stå opp sånn 7:15-8 tida. For vi skal ha konfirmasjon i Oslo-området, så vi må kjøre en stund, og morsomheter hele veien. Men nei, det blir veldig koselig, men allikevel så er det veldig tidlig. Så jeg vet ikke hvor sent det blir i dag, for å si det sånn. Men vi får se. Jeg klarer meg på lite stund, og det er ikke det. Så yes, tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så sees vi. Amanda Karoline har bursdag i morgen, så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Jeg har nå sittet og sett på to episoder av Teen Wolf. Egentlig så skulle jeg ha ventet til Guro også er her, for vi begynte jo å se på det sammen, men jeg har slitet litt i dag. For vi skal i konfirmasjon i Oslo i morgen. Og... Jeg har hatt sånn klump i magen den siste uka, fordi at jeg vet at det kommer. Og i dag så har jeg på en måte gjort alt jeg kan for å distrahere meg selv fra å tenke på det, fordi at det er ikke noe særlig å tenke på. Og det her, altså, det er jo ikke det at liksom, det går jo ikke på menneskene, eller det går ikke noe på han som vi skal i konfirmasjon til. Det her er jo familie. Det er familien våres. Men jeg vet også det at det er veldig få der jeg kjenner. Og det er en sånn typisk situasjon der det er ikke bare å på en måte gjemme seg bort sånn som på båten. Da. Så jeg merket det i magen. Og jeg merket det jeg også før vi skulle med Stena Line for eksempel. Så merker jeg det. Akkurat på samme måte som jeg har hatt det nå i forbindelse med konfirmasjonen. Men det som hjelper med båten er det at jeg vet at jeg har en lugar jeg kan gå til. Så hvis det blir for mye, hvis det blir for mye folk, eller hvis det blir for mye for meg, så kan jeg på en måte gå ned i lugaren og låse meg inne der, da, for å kalle det det. Jeg kommer ikke til å ha det i konfirmasjonen i morgen. Jeg har snakket med både mamma og Guro om
på en måte at jeg må se han til i morgen om jeg blir med eller ikke. Fordi at det kan hende jeg er helt rolig i morgen, det kan hende jeg er enda verre, det vet jeg ikke før i morgen. Jeg må liksom på en måte, jeg må komme ansikt til ansikt med det at vi faktisk skal dra da. Så, men vi må dra ganske tidlig, så jeg tenkte at jeg skulle gå og legge meg når klokka blitt 11:30, så jeg må få redigert vloggen, så vi ses i morgen, og så får dere ha en fortsatt fin søndag.